For å avinstallere en applikasjon, klikk på og hold nede et hvilket som helst ikon på hjemmeskjermen inntil de alle begynner å vibrere. Så klikker du på den lille X-en over appen du ønsker å avinstallere. Du får en beskjed som forteller at hvis du sletter en applikasjon, så vil du også slette all data tilhørende programmet. I dette eksempelet vil jeg da miste mine spillpoeng, men hvis jeg har tatt en backup av min iPhone hos enten iCloud eller på min datamaskin, kan jeg få tilbake mine spilldata hvis jeg resynkroniserer telefonen med min backup-kilde og reinstallerer applikasjonen. Inntil videre trykker jeg på slett. Og husk at om du trenger å reinstallere en applikasjon du har slettet, kan du alltid installere programmet fra iTunes uten å betale for det igjen.